jeg heter Martinus, og jeg 14 år gammel, og jeg halvparten av Markus og Martinus. Hei, og vel... Nei, ok. Hei, jeg Markus, jeg 14 år gammel, og jeg den andre halvparten av Markus og Martinus. Oi, hvilken radiorøst. Jeg tenkte at vi skulle kjøre 10 snabba frågor, ikke forelese. Hvem av er roligast? Martinus. Hvorfor det? Dra noe skjemt. Ja. Hvem får flest tjejer? Markus, noen gang så det med, og noen gang så det det. Ja. Liksom, det kan være liksom annen hver gang, ikke sant? Hvem lager best mat? Minus. Du skal få kjøttboller med potetmos og... Ja. Jeg kan ta en pizza inn også i sekunden, kanskje... og så får du den servert ut på... Eller taco, eller taco. Ja, jeg elsker taco. Åh, taco. Oh, taco. Me too. Jeg spiste taco i sted, faktisk. Jeg kan dekke på. Jeg kan sette på asjetter. Fredagsmys neste med de her to killene, det vil si. Hvilken låt som ni har gjort eren favoritt? Den kommer ut nå, og den heter Bay, fordi vi slipper ut et helt nytt album som heter Together, og det veldig kul. Oi, se der også, vet du, har den. Jeg alt klart. Han forberedt. Ja, ok. Så albumet heter Together, og her ser du låt nummer 8. Bay, det vil... Bay. Shout out Sara Larsson. Ja. You're my bae. Hvilken artist drømmer ni om at få träffa? Det som mangler liksom, jeg hørte at Bruno Mars skulle hit i morgen. Nei, i dag faktisk. Nei, neste Nei. Uke. Så, om ni skulle fikk träffa honom, vad skulle ni göra då med honom? Jeg spør om han har lyst til å lage en låt med oss. Hei, Sara Larsson, har du også lyst til å lage en låt med oss? Hva gjør ni helst en ledig dag? Da blir det først så står vi opp, så søver vi ganske lenge som mulig, selv om vi våkner veldig tidlig. Så spiller vi fotball, det synes vi veldig gøy. Heng litt med venner og kose oss. Heng med familien vår. Ja. Mm, og spis taco på kvelden. Åh, vad mysigt! Kan ni adoptera mig? Ja, såklart. Vem har snyggast klädstil? Och det är med. Det är med. Det är med. Vi tar nästa fråga, det är svårt. Om ni inte var artister, vad skulle ni göra? Fotbollsspiller. Det ser faktiskt lite ut som David Beckham, båda två. Tusen tack, det var väldigt snyggt. Hur låter er musik om 10 år, tror ni? Kulare. Vad är det? Roligare? Bedre, bättre. Cooler. Cooler. Musiken ska fortsätta vara i liksom samma stil då. På något sätt den växer och växer på något sätt stilen då. Kanske vi ska komma ut med en svensk låt? Ja, gör det. Kan ni säga någonting svenska på det? Svenska tjejer. Ja, det är jättebra. Det är jättefin. Ja. Ja, precis. Tjena tjejer. Tjena tjejer. Ja, jag är jättebra. Tjenare, Sara. Ni får 5 av 5.